Ja, nå er jeg hjemme igjen. Så hjemme som en bortkommen son kan være. Når heimen er bortkommen, like så vel som sonen. Og det får jeg vel si at min heim er. Men enda er det meg ei kvild å være heime. Det er lettere å få gange på heime grunn og ande heime luft og tale heime mål og friske opp heime minne. Noen havgjærbu er jeg ikke, snarere bortimot halv fjellmann. Så stendå er jo stågommi her i fjellbrynet, nettopp i mellombrøyte mellom flatland og fjell. Som jeg kjenner at dette brune heilandet med grøne garflekker og her og der en skimt av vatten eller å, så som det herifra breier seg neve og utdyve til havs. Lengst ute, der hav og himmel gjeng ihop, er da ytre grensa for heimlandet mitt. Dette lyngbrune, skoddeslørde landet med heier og bakkar og myrar og strendar og åer og votten og blåblank sjø, det jeg best kjenner, det jeg sist glemmer. Det er småberg og knausar, men det vekser etter kvart som en kommer lenger opp, om det nå ikke vært så svært store. For hverdagskloke augo er her lite å sjå. Men jeg, som er fare her i den tid da en stund om ser syner, kan skilja mye og mangt som ikke alle får tak på. Jeg ser tydelig bitar og bråt av jøtnar eller troll som her i gammal tid vart mjølneslegne eller gikk i stein for den stigande soli. Der ute ollar havet, alltid veldig og ungt. Men attom meg hever fjell, så gamle som væri. Store er det ikke, som sagt, men røynsle har de, mer enn andre fjell, for de har hatt en strengere lagna. Skavne og slipte gjennom årmillioner av fimbulvinteris
fra polhav og frosne innland slo det seg igjennom når andre fjell hadde borte malen til sand og baka til leir. Toppar og svære aksler miste dei. Nå stend dei kløyvde og sundsprengde og undreg laga som borger med bråtne tak og skeive kupplar og rygger. Men dei stend. Bergslipingsauren blanda med havsand laga jæren seg og vart til ei Grønlandsstrand der ukjente nordsjøfolk fikta med kval og kvitbjørn i havisen gjennom heimsalda. Av andre høyde visst ikke ros i ved heimlandet mitt. Styggare og styggare syntes det meg, de eldre jeg vart helst. Og utan minste sukk for jeg derifrå. Det nå kan se så mye annerledes ut enda det er så plent det same. Eller ved det at det er så plent det same. Disse heiene og myrene med fjell i øst og hav i vest, det er det eneste land som rett kommer ved i verden. Andre star kan være vene. Dette kan være vent eller stygt, men det er mitt. Og sist på vært det vent. Jamvel det som visst er stygt her. Jeg vet ingen stad noe som i grunnen er venere. Det må være en visdom i dette. Noe vi har halvt om halvt glemt. Men som vi kommer til å lære opp at. Eller hukser det noe som kan være maken til jærlandet, noe som kan tale så lint og vent til meg. Fram blånar fine fjell i nord og øst og sud. Store er det ikke, men vene, fint laga, der de lange, mjuke byljor dreg seg fram under østhimmelen. Det har noe trygt og huglekt med seg. Et lag og en let, så det dreg deg fastere til seg de mer du vært kjent med deg, om du så i fyrstning i lite akta på deg. Jærbuen må helst ha vært austan for ei stund, for han lærer å sjå denne fjellgarden sin. Men så dreg det etter med. Med trøytnar av tunge fjell i turr, skarp luft. Og kjem då heim, så vart det små blå fjell i våre vene for oss. Thank you.
Lengst ute blenker sjøen med sin mjuke blålet bleikt skinnande i solglansen. Fagert, fagert er havet, det på jorden som mest er himmelen likt. En kjem som bort i den store rom og den bleike glans, driv av i visveinde drømmen.